Haku tenker at den her kan ligge I nærmeste kryss. Velger å legge inn på bakre. Der Simon Larsen! Det også blåst offside inn I feltet der. Vikne fosser fremover på høyre sida. Ta med seg Sigurd Larsson som kan bli en fin høyre side for start I år. Se her, masse rom for Eirik Vikne. Løfter blikket. Ut til Trum I returrommet! Og rett på med Vikne. En god avslutning av afrikaneren til start. Nok en gang kommer start seg løs på sida. Se hva det kan skapes her. Litt upresist. Blir skudd fra distanse. Ikke ved første forsøk. Og så kommer et skudd som går via en vikingspiller. Og det 1-0 til start. Værnemann til Vevatnet. Ja, fint gjort av Jordan Hallam som banker ballen over målet til Håkon Oppdal. Ja, det Vikings største mulighet I kampen. Ernemann vipper opp til Danielsen gjennom til Høyland. Til Betyrsky, dette en stor mulighet for Viking. Kjemperedning! Og Hallam bommer igjen over målet. Innerskrudd fra Kristensen. Ja, Vikne usikker på streken der. Blir redda av danske Kronberg. Ja, krangler seg innover I feltet. Se om det kommer en avslutning her. Danielsen til Vevatnet. Vevatnet skyter til side for målet. Fin mulighet etter fin opprulling av Viking. Start fortsatt ballfører langt inne på banadelen. Se her Aremu sklir igjennom. Helt over til Børhusen som setter inn 2-1 til 2-0 så klart til hjemmelaget. Rett før vi holder på å passere timen her I Kristiansand. Få pusset skoene der av Varemu som var med å bygge opp dette angrepet her. Start kommer etter. Salvesen inn I feltet nå, og så det nesten så det et selvmål. Torstvedt videre til Symer Betyrsky. Går langs linja, og det redusering på Sparebanken Sør Arena. Det mannen som har kommet inn I andre omgang. Anek Peno Udo som setter inn 2-1. Og så det Bojar som litt ute og sykler. Svak involvering av Ogun Baro. Ja, godt innlegg, og det ikke mål til Viking, men en kjempemulighet. Ja, holder på å score selvmål der, Ogun Baro. Så det start da, med Aremu innenfor 16 meter nå. Ja, finner Kristensen, som også finner nettmaskene. En kjempefin avslutning av unggutten, og start øker ledelsen. Ja, jeg synes det der absolutt kan kategoriseres som en perleskåring av den lokale unggutten. Helt opp I vinkelen, uttakbart for vikingkeeper Amund Vikne. Fint til Børhusen, gjennom til Salvesen som får to muligheter og setter ikke den første muligheten I mål. Ja, nydelig gjort av Mathias Bringaker innenfor 16 meter. Han skyter, og Benjamin Bojar får slått den på litt merkelig vis over mål.